Det her er vel første gang jeg tror jeg måtte sette på meg en bart eller noe alene, så det ser veldig rart ut enda. It's not quite what I expected, but I love it. Men vi kan ikke drukne først, selv om vi alle er tørst. For det første så tror jeg at det er en historie som veldig få kjenner til. Og en del av Tromsøs historie som folk burde vite. Skal bryggeriet gå ut av familien? At folk ikke engang er klar over hvor smått, hvor traurig, hvor problematisk det var å drive noe som helst i Tromsø. Forstår du ikke at det er slit? Ikke bare for bedriften, men for menneskene, for de ansatte, for familien, for oss alle sammen. Jeg driver og jobber her dag og natt! Forstår du det? Så det er veldig interessant, synes jeg. Både sånn historisk og for å følge alle disse forskjellige menneskene. Og så ser musikken bare helt glimrende. Da åpner vi selv restaurant med bevertning. Et sted der de alltid serverer en te. Bass is the ballina, luft, luft, luft. Det er en svær påkostet stor musikalsk opplevelse å se den førstling. Med stjerneutsatt rollist. Han gjør ting, du vet, deilige ting. Man må komme seg til Hålogaland Teater og se denne operetten om Mack, fordi det er heidundrende bra underholdning. Storyen i seg selv er bra. Det er fantastiske skuespillere med. Bare flinke folk. Der er nydelige låter. For her tar vi et glass og roer han ned.